De har blitt mine venner. Jeg engasjerer meg nok mer enn jeg kanskje burde. Det har betydd veldig mye I forhold til å få lov til å bli kjent med flotte mennesker. Jeg glemte alt hva skjer med kom, fordi jeg vil ikke huske. Ja, fordi det var veldig trist. Jeg møtte Leila og familien I desember, og opplevde at de var usikre på hvor de var kommet og hva de skulle gjøre. Vi trenger kanskje også å feire nettopp denne dagen, fordi vi snakker om feiring av friheten, Norges frihet, men det blir jo også deres frihet, nyvunnet frihet, etter en tøff flukt. Frode veldig, veldig bra, fordi Frode hjelper alle her, alle mennesker fra Syria og fra Irak. De ikke stakkarslige folk som trenger hjelp, de trenger bare bistand til å orientere seg I et nytt samfunn. Kjempeglad. I dag beste dag.